5. august. Da vi klare. Meg og sekken. I 365 dager. Det var utrolig fint her. Jeg tenkte å campe nede ved vannet her da. Så får vi prøve fiske også, se om det noe bra. I dag det ganske dårlig vær. 10-15 meter i sekundet og mye regn. Og siden jeg har så lang tid på turen, så velger jeg å ta fridag i dag. Det en av privilegiene, eller hva det kalles. Jeg litt trøtt fortsatt. Jeg nødt til å våkne. Sånn. Litt luksus må man også ha det. Det blir fryktelig mye vind her nå, faktisk. Da det bare viktig å sikre med stein. Så er det veldig godt å, komme inn i teltet, altså. Oi, oi, oi. Jeg har fått en fin ørret på kroken. Nydelig ørret, altså. Oi, oi, oi. Se så mange prikker. Skal vi se, nå kommer den inn her. Åh, kom igjen da. Oi, oi, oi. Ja da! Se på den! Oi, oi, oi! Nydelig, altså! Fy fader! For... Skal vi se, da. Nå må ta... Sånn. Dette et nydelig stykke ørret. Se på han karen her, da. Det blir et innkast for Dinamo Zagreb. Vi passerer 17 minutter av første omgang. 1-0 Orsic har skåret målet etter 4 kampminutter på stadion Maximi. Ørret og Bodø-Glimt. Ai, ai, ai. For å gi en helt spesiell for et liv. Støtte til sitt lag, supporterne av Dinamo Zagreb. Kommer de med en lang passning over mot høyre. De slår en del direkte oppover i banen, opp mot Spikic, som nede ved sidelinja, spiller tilbake. Kommer de rett utenfor norsk 16 meter, tar med seg sin kaptein, Ademi, spiller innover i banen, over mot venstre. Bodø-Glimt ligger tilbake med mange. Venter de på at startskuddet skal gå, eller? Det rart hvordan de samlet seg sånn i kling. Er ikke Birken nå, karer? Kommer senere!
flatt og fint lende foran meg. Jeg har gått gjennom ganske kuperte områder hittil da, men nå begynner det å se flatere ut faktisk. Og fredfullt er nå, altså. Nei, jeg tror jeg knekker på litt til. Går en etappe. Så tenker jeg at vi drar til... Skal jeg sjekke ut Jotkajævri fjellstue i morgen, kanskje? Nå at jeg er, har kommet over en liten sånn kneik, og den kommer ofte i starten, altså. Når du går og drar ut på sånn lang tur. Men nå bare gleder jeg meg til alt, og selv om det er litt kaldt å sove for tiden, soveposen holder ikke helt mål, men det får så bare være. I en uke med litt frysing, det tåler jeg. I Kautokeino. Første etappe over. Det er en milepæl, faktisk. Nå skal vi sjekke hvordan det ser ut her da. Så det er veldig enkelt, men den fungerer jo for natta, tror jeg. Det har vært en utrolig lang dag, ass. Nå har jeg regnet hele dag, så jeg er jo klissbløt i skinnet. Så da fryser jeg litt når jeg stopper opp, men da har jeg faktisk vasket klær og dusjet samtidig, så det er ikke gærent. Oi, det var brunt. Det er kakao.
mangler bare krem, så er man i gang. Håret mitt begynner også å bli fett, altså. Kan du stå rett opp. Så da, man trenger ikke noe voks lenger og sånt nå, altså. Her kan man forme det akkurat sånn som man vil. For en teltplass dette blir, altså. Feirer 25-årsdagen her. Det er ganske stort, altså. Nå skal jeg ha det fjellet baki der, da. Jeg skal se på kartet hva det heter etterpå. Jeg skal ha det fjellet der, midt i teltåpninga, tenker jeg, da. I natt. Jeg vet ikke hva det er. Det kan være en ørn eller hva faen det er. Rev kanskje. Det er ikke peiling, jeg. Posen lå her inne da, i ytterteltet. Så da har jo det vært et lite dyr inne i forteltet i dag, da. Så er det egentlig bare å legge på med smått, ikke sånn store, ikke noe stort i starten. Du må få tid til å brenne. Og nå er det egentlig, nå er boll i gang, begynner å varme allerede, en deilig lukt. Da begynner det å bli bra snart. Det er ikke lenge før kaffekoppen er på. Nå sitter jeg her med bål, og kaffen er her, og det har rett og slett vært en helt fantastisk dag, ass. Godt vær, og nå skal jeg bare sitte her og se på solnedgangen, så kommer nå snart. For dette blir siste solværsdag. Nå kommer det skikkelig regnbyger, da. Jeg hørte det var på radioen, så hørte jeg det var på Vestlandet nå, da. Og det kommer til meg. Har det begynt å komme snø på toppen av oss. Så nå er vinteren rett rundt hjørnet. Merker det også. Nå er jeg på ca. 300 meter over havet. Ganske kjølig her. Jeg er ned mot 0 grader. Det er faktisk fredag i dag. Så kanskje jeg skal unne meg noe godt til middag. Det er viktig å unne seg litt iblant også. Kanskje det blir noe pastapose. Jeg tror ikke det blir noe real turmat i dag, for å si det sånn da. Såpass skal jeg ikke ha på en fredag. Det er mandagsmat. Eller mandag er jo litt digg å knalle til med litt pasta også. Det er fuktig i dag. Så det har regnet nesten hele dag. Så da er det bare å hente vann, komme seg inn teltet, og så står nok kaffen på kok nå snart, tenker jeg. Det har vært deilig med en varm kopp med kaffe, skjønner jeg. Å få seg de våte klærne og sånt da, selvfølgelig. Ja. Oi, oi, oi. Den satt i sikringsboksen, ass.
Ja, det var deilig å få med seg noe varm drikke. Nå skal jeg faen meg kose meg, ass. Skal du drikke mye kaffe nå? Glimt har trøkket og har på fossa fremover i banen. Sakte på portet. Come on, Glimt! Spiser jeg middag her, så er jeg litt duggete. Det regner mye utenpå, da. Sånn vær det skal være i Nordland på en sånn stordag. Nå krysser jeg grensa til Nordland i morgen, faktisk. Så det skal bli finvær i morgen, da, selv om det ikke høres sånn ut nå. Så vi får bare håpe. Nå har det vært regnvær i 10 dager, så jeg synes det fordeler litt godvær. Men det digg å ligge ned i teltet mens det plasker utenpå. Nå regner det plutselig meget her. Da er det bare å få i seg varm mat og kose seg. Så rått. Det faktisk skikkelig godfølelsen, altså. Det så vakkert da, vet du, med de høye fjellene som har fått et dryss snø på seg. Jagge godt Troms og Finnmark, altså. Det var et tegn fra værguden, dette her. Rett og slett. Det var ikke meldt så bra, vet du, og så plutselig lysner det så opp. Så det var derfor det ringte nå, da. Min søster fødte for en 20 minutter siden. Jeg fikk det på følelsen i stas. Nå ble jeg onkel nede i dalen der, når det ble så fint vær. Så i dag får vi prøve å feire litt, da. Får se hva jeg har å feire med, da. Jeg har ikke så mye mat igjen, for jeg skal kjøpe inn mer i Bjerkevik i morgen, da. Men kanskje vi får unne oss litt varmt vann, eller kaffekopp kan jeg faktisk ta, da. Kamera. Jeg har fått en kompanjong på tur. Hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre? Jeg tror det er en som vil kose i hvert fall. Her, Freya. Var det digg å komme fram? Jeg satt opp teltet. Gikk helt til det ble mørkt. Vi gikk helt til det ble mørkt. Nå har vi endret planen, da. Nå går vi Lofoten på langs i stedet for. Så nå er vi på Hinnøya, da. Det er ikke Lofoten, nå er vi Vesterålen, da. Hinnøya er jo Norges største øy. Så vi kom inn på den i dag. Hæ? Så flink du har vært i dag. Nå er det jo sånn at vi har kommet til oss
til Håkonsbu. Så hovedhytta er den du ser der borte. Og så er det vel kanskje 12, jeg vet ikke hva den lille er. Jeg har ikke sett den nå. Og så her er lille Håkonsbu da. Og her er det tillatt med hund. Det står her. Så da får vi gå inn her. Da trenger man en DNT-nøkkel. Dette her skal vi se. Oi, oi, oi. Dette er luksus. Nå har det vært en regnet de siste timene her nå. Så da å komme inn, fyre i ovnen. Få på at det er vel. Nei, vet du. Det er egentlig fint at det ikke er så svær bolig. Og så er det noe strøm her da. Pitcher for lys. Oi, oi, oi. Radio? Hva er dette for noe greier her? Det var ikke så god å komme på med en gang jeg... Jeg tar meg kvelden her. Nå er det veldig fint da. Dette er jo Håkonsby. Det ble åpnet av Kronprins Håkon. Kronprins Håkon. Så... Det er nok derfor den heter Håkonsby også. Så det blir... Jeg fyrer opp her. Og så... Den var veldig fin faktisk, den må være ganske ny. Fyrer opp her, og så tar jeg kvelden her. Så blir det i gang igjen i morgen tidlig. Så det er planen nå. Nå er det soloppgang på andre siden der. Snart. Så vi bruker dagen. Nå er klokka litt over 8. Planen var å gå i gang 8 da, men jeg brukte litt ekstra tid. Brukte 10 minutter på å få på meg skoene, for de var jo stiv frosne. Det begynner å bli litt kjølre nå, faktisk. Kommet meg til Ramberg. Her var det mye vind. Det er veldig stort for meg å være her. Her er jeg tilbrakt så å si hver sommer siden jeg ble født. Og i ungdomsårene så var jeg her en 4 uker. 3-4 uker. Hver sommer. Ute på Odden der borte. Jeg hadde en... Jeg hadde litt lyst til å bade i havet her i går, men... Jeg tror jeg dropper det i dag, jeg. Ta det senere. Frister ikke akkurat veldig mye nå. Nå har vi kommet til Sørvågen. Her er mamma fra, her bor morfar. Så nå er vi egentlig så å si ferdig med Lofoten. Men nå gleder jeg meg, for det er skikkelig også til å komme
feire jula i Saltfjellet. Nå blir det snart mørkt, så da må vi få opp teltet. Kanskje du skal få deg kløven først? Kom her. Vil du ikke ha deg kløven? Nei. Sånn. Hei, så flink. Var det så gøy? Nei, nå går det bare rundt sekken min. Så leken du har nå. Vi vanlige folk er jo litt sliten når vi kommer frem til camp. Må jo ha litt bilder fra inne i teltet da. Det lukta tørrfest. Det er god lukt. I nord så sier de, det lukta peng. Se på denne. Er det sånn byjente som ikke liker fisk, eller? Hallo? Var det gøy å være ute? Var det gøy å være ute? Se på utsikten da. Du, se på utsikten da. Dette er desember, det. Er det så gøy med snø? Det synes jeg også. 10. desember i dag. Nå er det faktisk bare 14 dager til jul, altså. Nei, dette er helt magisk, altså. Jeg vet ikke om jeg har hatt en bedre dag i år, altså. Dette er nydelig gjort av de som var her før meg. Slipper jeg å drue og knote. Ofte kommer man opp på vinteren med veldig kalde fingre. Så det kan være vanskelig å fyre fyrstikk til og med. Så det at det står sånn klart, det er helt herlig. Litt fritt. Det er frokosten i dag. Nei. Nå skal jeg ha en kaffe. Nå skal jeg ha en kaffe inne. 23 minusgrader ute. 7 grader inne nå. Vinterutstyret. Og så fatteren kom med det da, opp på Saltfjellet.
ski og pulk og alt det der. Men jeg har også fått en annen ting. Så mamma har jo lagt inn litt ekstra godt da. Og jeg har fått boller. Se på dette. Fy fader. Åh, dette skal jeg spise nå, ass. Jeg har nettopp kokt meg en kopp med kaffe da. Så nå skal jeg bare slappe av. Skal jeg spise en bolle. Nei, gå opp og ned på den nå i desember, ass. Det er, fy fader. Jeg er som et følelsesmessig fyrverkeri. Nå er jeg litt oppe. Ja, fordi det er tid til... Nå må vi se i morgen. Oh! Det er sånn juleboller. Litt sånn julesmak. Vi trenger hjelp fra dere. Ah, nå merket jeg det var tungt, ass. Det er liksom... Er dette drømmen? Er dette drømmen, faktisk? Stakkars Frøya også, at hun har jo snø opp til halsen for hvert skritt, vet du. Hæ? Hva skal vi gjøre for noe? Du er jo snill, da. Å, så fin du er. Vi har hverandre, da, selv om det er dritt. Selv om det er dritt iblant, så har vi hverandre. Jeg må tenke litt på det også. Det skal være hyggelig jul, da. Det skal ikke være et sabla slit. Da var teltet oppe. Det ble litt halvveis. Nå tror jeg vi drar inn i teltet. Vind å komme også. Kanskje vi skal forsterke litt mer. Det er faktisk mye enklere å gå til fot som på skia. Fordi skia går liksom under, og så må du kakke de opp for hvert skritt da. Og jeg har jo fått masse is under fellene også, så det er null feste. Nei, dette er drittdager, altså. Hva sier du da, Freya? Gidder vi dette her en uke før jul? Jeg tror ikke det, altså. Skal vi virkelig... Enten skal vi ha en fin jul, eller skal vi ha en drittjul? Jeg tror vi forlater saltfløyet, og så greier ikke å prate. Jeg tror vi forlater saltfjellet, og så får vi se om været endrer seg. Hvis det blir litt mildere vær, eller litt mye vind, sånn at det blir skarføre, så blir det bedre. Men ja, jeg greier ikke å prate. Munnen min er litt frossen. Tenker vi setter opp camp her, jeg, Frøya. Duken opp her. Hva sier du til det, da? Det blir fint, det. Heve den litt i midten her, sånn at snøen faller. Det får vi rette på. Nå skal vi spa leieplassen vår. Ja da. Nå må vi få spadda opp, så skal jeg begynne å finne ved. Så er det gjort. For det er nemlig kik at det er julaften i dag. Julaften, Freya. Blir du klart denne duken her nå? Hehehe.
Jeg trodde det var det treet jeg hadde festet til. Jeg hadde festet tråden til det treet. Ja. Den her, som ikke har noe bark hjemme på seg og sånt, det er helt dødt tre. Så det er fint å ta det når man først fyrer bål. Og det tenner veldig fort også. Men det brenner, også, det brenner opp også fort da. Guri Malla! For et tre! Hva synes du dette, Freya? Nei. God jul, da. God jul. God jul. Gunner vi på med regnstyrfilé, rosenkål, rosenkål og rødvinsaus. Kort fra mamma og pappa. Får håpe det ikke lå noen penger oppi der. Det tror jeg ikke. To måneder nesten for meg selv hver eneste dag. Det er tøft, altså. Nå savner jeg de lange lyse dagene, altså. Men det er veldig kult å kjenne på det. Kjenne hvordan mørketiden tar. Og det er utrolig takknemlig for oss at jeg har fått oppleve det.